Så det er jo klart at når jeg gikk ut, når jeg ble intervjuet, så er det jo klart at det er mange ting som jeg har sagt i media den gangen som skulle være for bli usagt. Men det er fordi at jeg bare gjorde det, sant? Og kanskje den gangen så var det mer, ja, det var annerledes tid, og dermed så hvis jeg sa noe da, så ble jo folk mye mer provosert. I dag ville sikkert ikke folk hevet til bryn engang med ting jeg sa den gangen. Sånn, for eksempel, det var en fetisjfest på Hulen i Bergen, og så var Bergensavisen der, og jeg hadde jo knapt begynt med disse showene. Så. Og da gikk jeg på den fetisjfesten, og så visste jeg at alle sammen skulle gå med sortlakk og lær, så jeg tok på meg hvite blonder istedenfor. Det kom jo godt i fluoriserende lys. Og så var det Bergensavisen som intervjuet 'Hvorfor er du her?' Og jeg 'Ja, det er driting', så hadde røykt noen jointer og bare 'Ja, jeg tenner på å se meg sjøl i blondeundertøy.' 'Jeg blir så kåt av å se meg sjøl i speilet.' Og sånt. Og det kom jo på trykk. Sant? Og da er det klart at da kommer ingen familie. Altså, vi tolererer alt du gjør og aksepterer, men må du drive og si sånne ting i avisen? Altså, alle tante Josse og alle er helt opprørt. Sant? Vi prøver å støtte det her, og så ødelegger du alt sammen for oss. Sånn. Å nei, liksom sånn. Heldigvis er ikke det blitt. Jeg tror ikke det er blitt digitalisert ennå. Takk og pris at det var lenge før Internett og Facebook. Sånn. Men, så det er jo klart at man går på sånne smell også. Og så passer man munnen sin neste gang, og så går man videre. Ja.